Han så at det var en menneskeknokkel med det samme han tok den fra barnet, som hadde sittet på gulvet og tygget på den. Fødselsdagsselskapet hadde nådd klimaks med et fryktelig leven. Pizzabudet hadde kommet og gått. Guttene hadde stappet i seg pizza, helt i seg brus og ropt i munnen på hverandre uten stans. Deretter spratt de opp fra bordet som om noen hadde sagt «klar, ferdig, gå», og fortsatte med å løpe rundt. De eldste var bevepnet med maskingevær og pistoler, mens de andre, de yngste, tviholdt på biler og gummidinosaurer. Han fattet ikke hva leken gikk ut på, for ham var det bare et eneste kaotisk leven. Fødselsdagsbarnets mor hadde lagt en pose popcorn inn i mikroen. Hun fortalte ham at hun hadde tenkt å roe guttene ned ved å skru på fjernsyn og sette på en film. Hvis det ikke gikk, ville hun kaste dem ut. Det var tredje gangen hun hadde stått for feiringen av sønnens åtteårsdag, og nervene var tynnslitte. Tredje fødselsdagsfeiringen på rad. Den første dagen dro de ut for å spise, hele familien, på et vanvittig dyrt hamburgersted som spilte enerverende rockmusikk. Den andre dagen hadde hun holdt middagsselskap med slekt og venner, og det hadde nesten føltes som hun stelte i stand konfirmasjon. I dag fikk gutten invitere skolekamerater og vennene fra nabolaget. Hun åpnet mikroen, tok ut den ferdig poppede posen og la inn en ny. Og tenkte ved seg selv at neste år skulle hun gjøre det enkelt. Bare ett fødselsdagsselskap, og det var det. Som da hun var liten. Det gjorde det ikke bedre at den unge mannen i sofaen var taus som graven. Hun hadde forsøkt å småprate med ham, men ga opp, og syntes det var slitsomt å ha ham sittende i stuen hos seg. En ordentlig samtale var utelukket. De støyende og løpende guttene gjorde henne helt matt. Han hadde ikke tilbudt seg å hjelpe henne, satt bare og så fremfor seg og var taus. Sykelig beskjeden, tenkte hun. Hun hadde aldri sett ham før. Mannen var nok rundt 25, og han var storebroren til en av sønnens venner som var i selskapet. Det måtte være omtrent 20 år mellom de to brødrene. Han var høy og tynn og håndhilst i døren. Lange fingre, fuktig og slapt håndtrykk. Ville hente broren i selskapet, men den lille nektet plent å gå, i og med at bursdagen var i full gang. De ble enige om at storebroren skulle vente en liten stund der inne. «Det går mot slutten», sa hun. Han forklarte foreldrene deres, som bodde i et rekkehus lenger ned i gaten vår i utlandet, og at han passet lillebroren imens. Ellers så ledde han seg en hybel i sentrum. Stod og trippet i gangen. Lillebroren var forsvunnet inn i kaos igjen. Nå befant han seg i sofaen, og så på at den ett år gamle søsteren til fødselsdagsbarnet krabbet på gulvet utenfor det ene barneværelset. Hun hadde på seg en hvit blondekjole, sløyfe i håret og sullet for seg selv. Han ble sittende og tenke ut en passende hevn for broren. Han syntes det var ubehagelig å sitte og vente hos fremmede folk. Han lurte på om han skulle tilby seg å hjelpe henne. Kvinnen hadde fortalt at faren i huset skulle jobbe til langt ut på kvelden. Han nikket og forsøkte å smile, takket nei til coca og pizza. Han la merke til at jentungen holdt på en leke, og da hun satte seg ned på bakken, gnagde hun på leken slik at siklet rant. Det virket som hun klødde i gommene, og han tenkte at hun sannsynligvis holdt på å få tenner. Den lille piken kom mot ham med leken i hånden, og han begynte å lure på hva det kunne være. Hun sluttet å tygge og akte seg bortover på baken, til hun satt på gulvet med åpen munn og glodde på ham. Det rant sikkert nedover brystet. Hun stakk leken i munnen igjen, bet på den, og akte seg litt lengre mot ham med tingsten i munnen. Hun strakte seg framover, skar grimaser og bablet slik at leken datt ut av munnen hennes. Med litt vanskeligheter fant hun henne igjen, kom seg helt bort til ham med den i hånden, og dro seg opp ved hjelp av armlenet, ustødig, men stolt. Han tok tingen fra henne og kikket på den. Jenta kikket på ham som om hun ikke kunne tro sine egne øyne, og så begynte hun å hyle det hun var god for. Det tok ikke lang tid før han forsto at det var en menneskeknokkel. En 10 centimeter lang ende av et ribbein. Den var gulhvit og avrundet. Bruddet var slitt ned slik at kantene ikke lenger var så spisse, og på overflaten som var brukket, var det små, jordbrune flekker. Han antok at han holdt på den fremste delen av ribbeinet, og så at det var gammelt.